här var fan inte lätt. Nej. Mm. Då pisar vi igång den här grejen. Det var en god dag. Då är vi igång med lite packs från Sims. Närmare bestämt Drøykrig-serien till Sims som har existerat ganska länge. Nu är det en helt ny serie med packs. Nye produkter, nye materialer, nye størrelser, og til det bedre. Det er ikke alltid det sånn, men denne gangen så synes jeg det er bedre packs enn hva det har vært egentlig så lenge jeg kan huske, så lenge jeg har styrt på med Sims. Vi kan starte med to nye ryggsekker. Som man ser, to nye sekker fra Sims. Og de her er jeg ganske begeistret for. Forskjellen på de her er nå relativt vesentlig, men den grove forskjellen er at den ene har rollpop, det vil si ikke glidelås. Du ruller igjen stoffet for å få den vannavisende, kanskje til og med så å si vanntett. Den andre varianten som vi tar for oss først her, den har et lignende stoff, men den har en helt vanntett glidelås, som gjør at den vil være vanntett hele tiden. Hvis vi starter litt på utsiden av denne sekken her, så størrelsesmessig, så jeg tror Sim skriver han er 35 liter. Det skal jeg være helt ærlig, så synes jeg det er litt drøyt. Han virker ikke som om han er 35 liter. Men jeg har ikke fylt han med vann for å sjekke, bare for det sagt. Men han har veldig fin dagsturstørrelse. Skulle jeg tippa, så hadde jeg sagt han var typ 28-30 liter. Du ser sånn cirka på meg her. Ganske sånn ok size. Perfekt som sånn dagsturssjekk. På siden her så har du ganske ok rom. De er ikke kjempestor. Du får plass til for eksempel en stangtube som du kan feste her med sånn Norgesreim eller sånn Sims eller noe sånn gummireim som er veldig fint til stangtuber, for de har gummi så de fester seg godt til spesielt aluminiumstuber og sånn. Greie lommer på hver side og fin å ha i vannflasker så lenge den ikke er gigantisk da. Og det er lik lommer på andre siden. Du har en gjennomgående lomme her hvor tanken er at du skal stekke hovet ned i. Nå er det jo så i Norge at det er veldig sjeldent vi bruker hovet med veldig langt skaft, så jeg vet jo ikke helt hvor nødvendig den er da, akkurat den gjennomgående slommet her, men jeg har faktisk stappet en jakke der en gang. Men klart, man skal ha oppspått det hold i bunnen her. Så er det en liten flypatch til å hekte på flue. Jeg liker å feste på en liten flueboks eller noe sånt med borrelås. Så har du en grei lite frontlomme her, som dekker hele veien rundt her, hvor det er fint å oppbevare litt småtteri som du trenger kjapt. Du følger med D-ring her, som er fin for eksempel å feste på en magnet eller noe sånt, så kan du henge hovet på sekken. Så har du baksiden av sekken, eller ryggen, relativt enkle bæreseler, mer enn bra nok for en såpass liten sekk. Og så følger du med en slags hoftebelt eller reim, som også kan fjernes. Jeg ser ikke behovet for sånne her hoftebelter på så små sekker. Så jeg er glad at de ikke har laget noen sånne overkill-greier som bare er veien når du fisker. Jeg bruker kun de her. Og det er sånne smarte løsninger, sånn som du kan brette sammen de her. Sånn, det blir litt mer kompakt i stedet for at den henger og slenger og sånn, så det hekter seg mindre fluesnøtt. Så en del smartere detaljer der. En del festepunkt her, der kan du bruke egentlig det sånn webbing-system, så du kan hekte på en karbinkrok eller hva det måtte være, henge ting der. Her har du plass til peang og retraktor, så du kan ha klipper lett tilgjengelig. Og det er på en måte ryggen på sekken. Den er ikke noe sånn kjempe, den er litt avstivet, men ikke så veldig mye. Husk på, dette er en sekk som ikke er laget for å dra på ukesturer på fjellet. Det er enkel lagstursekk som skal holde ting tett. Så kommer du til selve hovedrommet på sekken. Og der skjer det noe spesielt, og det er på grunn av den glidelåsen man ser her. Den glidelåsen her er en ny type Sims har begynt å bruke, og det er knapt noen har sett som har brukt den innen type glidelås. Fordelen med den er at den er veldig slitsterk. Sims har testet dette ganske mye, og den virker veldig slitsterk. Og den er self-healing. Og med self-healing så mener det at den fungerer som en zip, så hvis den her skulle splitte, eller noe sånt, så er det i teorien bare å dra den frem og tilbake der han måtte ha gluppet, så vil han reparere seg selv. Vanvittig kult konsept, synes jeg. Det som også er fint er at de her glidelåsene er faktisk litt billigere å bruke. Og det gjør at prisen på denne sekken er vesentlig lavere enn hva den sekken denne erstatter var.
Og det er jo bra for oss som er glad i å kjøpe nytt fiskeutstyr. Åpningen her har en litt sånn vinkel på seg for å få best mulig åpning. Så den her tar du bare og glir enkelt opp. Og så har du veldig god oversikt til hovedrommet. Og nedi her er det ikke så veldig mye som skjer. Du har en enkel lomme her som kan minne litt om en PC-lomme i en sekk. Men jeg vil nå helst ha brukt den til noe fiskeutstyr. Og så har du et stort hovedrom. Men det som er så fint med den glidelåsen her, er at hvis du lukker, så nå vet jeg hvor godt det er å se her. Men her er det en slags, det er lite hold, du møter litt motstand. Og det er for at når du må dra den helt ned for å låse den helt. Så hvis jeg nå gjør sånn her. Så nå har jeg fullt tatt med luft. Og så drar jeg låsen helt ned, sånn at den ikke går lenger, da den lukker, og så presser jeg. Ingenting luft som kommer. Helt luften! Helt rått! Peise lufttett! Det er vanvittig tøft, og veldig ofte på sånne her type vanntette sekker som har sånne taggete glidelås, så blir det ofte litt grann sig av luft, som igjen kan føre til at det kan pippe inn litt vann. De her, peisetett. Jeg får dem helt ny i hvert fall. Så jeg har selvfølgelig ikke fått testet det her i årevis enda, men det virker noe jævlig lovende. Det er billigere enn før, og det er en glidelås som er lettere å bruke, enklere design, og helt peise vanntett når du har lukket den skikkelig. Så det er ganske stilig. Så kommer vi til sekk nummer to, som er vesentlig billigere. Her er du, hva det blir, halve prisen, sånn sirkus. Det er en sekk som har ala samme størrelse, den er hakket mindre kanskje. Men ganske lite sånn i stoffet. Den har en enkel lomma i front her, som er litt mer romslig enn den sekken vi nettopp så på. Du mangler de sidelommene her, men til gjengjeld har du festepunktet her, som du kan feste på stangtubet. På andre siden så er han helt clean. Ryggen er litt enklere. Bæreselene er vel de samme strengt tatt. Men det er ikke noe avskriving i ryggen. Så tar vi åpna. Og da vil man se det at det er rolltopp. Og da har du ganske god åpning her. Du har ett rom. Så jeg må klare å vise det her på kamera. Men det er ganske romslig og fin inni. Her har du en slags løs lomma som ligger og henger og slenger litt inne der. Hvor du har en sånn netting lomma her. Med en sånn liten nøkkelholder. Og så har du en ny lomma uten glidelås i tillegg til det. Så vil du ha bare en enklest mulig sekk. Som du enkelt kan drasse på deg. Og du vil ikke ha noe glidelås eller noe sånt å styre med. Så er jo det her peise genialt. Og denne er billig. Jeg husker ikke prisen i hodet, og det kommer litt an på når du ser denne videoen. Men jeg legger linker til alle de varene her i produktteksten under videoen. Og da kan du sjekke oppdaterte priser til. Så det er også en veldig fin sekk som er veldig prisgunstig. Så dette er jo mest sånn value for money uten tvil. Og for veldig mange er dette mer enn nok. Og de her sekkene er fint til alt av ørretfiske, laksefiske, det som måtte være. Jeg liker det også veldig godt til skjøtfiske, for da har du ofte sekken på den når du fisker. Og da er det jævlig greit å ha noe som tåler bølger og saltvann. Og bare det å kunne legge den fra deg hvis det regner, null stress. Men vær obs på at den her, du får den nok hvis du pakker den helt perfekt og ruller den helt vanntett. Men klart, den modellen med glidelås, da vet du at hvis du har lukket glidelåsen her helt ned, så kommer det ikke vann inn i sekken her. Finnes i forskjellige farger, det er de jeg skal ta og vise deg nå. Whoopsies. Du får en sånn cloud camo, eller hva de kaller den. Denne fargen finnes i begge sekkene. Har du en blå variant, den finnes kun i rolltoppen. Jeg er veldig glad i blå, dette er jo ultimate kongeblå, den er litt skitten, for denne har jeg faktisk testet en del siste halvåret. Så du har fått tre forskjellige farger i den sekken med rolltopp, og så har du to forskjellige sekker i den med glidelås. Da går vi over til Sling Pack,
Sims har ofte hatt, de har vel hatt to forskjellige størrelser på det slingpacks på sånn her tidligere. Nå kjører de en størrelse, og det er like med den. Ofte har enten slingen vært litt for liten, eller så har det modellen som har vært større, vært for stor igjen. Her har de tatt noen greier in between. Love it. Her er mer korrekt størrelse, i hvert fall for mitt fiske. Det trenger ikke nødvendigvis å være det for ditt fiske. Men det er en slingpack som har det samme stoffet som den tilsvarende ryggsekken. Den har også den samme glidelåsen, så den blir også peise vanntett så lenge du lukker den. To fine lommer her, fint til fortommer, sånne type ting. Og så har du en glidelåslomme her som du kan putte ned i. Det vil du ha mobilen, for den er helt vanntett. Jeg vil nok ha tørkepulver og litt sånne ting. Og så har du masse plass her, både til fluebokser, og du kan ha med et niste, Gore-Tex-jakke, ja. Samme konseptet her. Husk å dra de glidelåsene her helt ned. Så er det helt den! Jævlig bra. Du har et lite rom på utsida, veldig ok. Så har du flypatch selvfølgelig. D-ring til å henge håp eller andre ting. Så har du vel et lite festepunkt her, hvor du kan bruke disse velkjente gummireimen. Ja, hva faen finner du det? Jeg snakker så mye om det. Ja, se her. Roadcam strap. Må du få fokus, du minst. Der er det. De her er jæklig smart. De finnes i 15 og 2 tødler. Jeg vet ikke om det er tommer eller... Ja, 15 i hvert fall, og finnes i 13. Spør du meg, kjøp de lengste. Det er aldri dumt at noe er litt for langt. Men de er gummi. Enkle feste her. Genialt å feste på de sekkene her og på andre ting. Det var nok reklame der. Veldig enkelt, greit bæresystem. Her får du plass til peang og retraktor. Liten flypatch der, så du kan lage ditt eget system. Den sternum strap, jeg vet ikke hva det heter på norsk. Brøstreim. Den er justerbar på høyden, så denne vil passe så å si alle kropper, forutom de mest vanskapte. Så kort og godt, veldig enkel, men bra, helt vanntatt slingpack. Og den finnes i en par forskjellige farger. Sky Camoen, og så den i det blå også. Men den der er jo den fineste. Så! Rumpetaska. Jeg digger å bruke rumpetaska, jeg har alltid gjort det. Selv om jeg mangler hofte og ting ikke setter seg så godt på meg, så går det greit så lenge de ikke er for stor. Og det er det som er så ufattelig deilig med denne. Ofte er de jeg løs på er akkurat litt for stor, eller så er de litt for liten, og da må jeg gjøre mange kompromisser på hva jeg skal gi dem. Denne føler jeg er litt mer perfekt størrelse, og den er også veldig firkantig, noe jeg synes er viktig, for da får du utnyttet plassen bedre til fluebokser nedi, som også som oftest er firkantig. Og det er rumpetasker som er laget i det samme stoffet som sekken med glidelås, som vi har sett på. Det betyr at den er jævla slitsterk, og helt vanntett. På utsiden vil du si at du har en stor flypatch. Det er veldig bra, for her kan du lagre det systemet du ønsker. For øyeblikket så har jeg begynt å sette opp en sånn her til meg selv, og da har jeg puttet en sånn CF-flypatch der. Men jeg har litt forhåpning med å lage et lite festegreier til noe flydip og litt sånne ting. Jeg er ikke helt i mål enda. Jeg tenker kanskje jeg lager en video når jeg har fått laget den her ferdig for å vise hva jeg er inne i til ørretfisk og sånn. Vi får se, det kan hende. Hvis jeg har interesse for det, så gjerne skriv i kommentarfeltet så jeg vet, så skal jeg lage det. Men i hvert fall, passe stor glidelås. Skulle gjerne se den var litt større, litt lettere å komme til, men denne glidelåsen har valgt. Og så er det ganske romslig sånn ytterrom her. Det går hele veien rundt her. Det rommet her er vannavisende, det vil si at stoffet er vanntett, men glidelåsen er vannavisende. Når noe er vannavisende, så betyr det at det vil holde regnet ute, men går det på snørre i elva og det blir litt trøkk, så vil det kunne pippe litt vann inn her. Men når det kommer til hovedrommet, så har det den velkjente glidelåsen som vi så på sekken. Så den til gjengjeld er helt vanntett uansett. Så denne vil overleve der hvis du havner på bunnen av elva. Hvis vi tar en titt inni her, så vil du se det. Du har et ganske greit innerlomm i litt sånn stretchy mesh-greier her. Hvor du får litt utstyr. Og så har du bare et ganske sånn stort, fint, firkantig hovedrom. Så har du også det som jeg synes er veldig fint å følge med. Det er en bæresele.
Så du da kan hekte på disse D-ringene bak. Og jeg har alltid begynt å gjøre det, for at, som jeg nevnte i sted, jeg mangler hofte, så ting har en tendens til å skli av meg hvis jeg ikke har det veldig stramt. Og har jeg det veldig stramt rundt livet, så er det jo stress, for at da er han tungvint å dra rundt. Så jeg bruker den der i kombinasjon med hoftebeltet litt løst, og da er det superenkelt å dra rundt. Her ser du jo litt størrelsen i forhold til kroppen min. Det er veldig sånn passelig størrelse, synes jeg. Så generelt en veldig gjennomtenkt, fin, igjen, enkel pack som gjør nytten. Et lite pro-tips, spør du meg, jeg liker å fjerne de her, for den har en tendens til å hekte seg jakken når jeg vrir den rundt, og jeg trenger ikke noe ekstra padding på en rumpetaske, som i utgangspunktet er veldig lett. Men har du en veldig tung taske, så er jo det her fint å ha, hvis ikke så bare fjerner det og får det tynt og klint og enkelt ut. På baksiden av pekken så har du et ganske ok hoftebelte, og grunnen til at jeg sier det er at det er ganske bredt, passer stivt. Og du har plass til sånn som retraktor kan være greit å ha her. Her kan du oppbevare fortom eller tørkepulver, bla bla bla. På andre siden så er den nesten lik, men der har du glidelås og åpning hele veien. Du skal si at enkelte ganger har jeg ingenting her. Her har jeg brukt ofte å henge i vannflasker eller sånn bare med karbinfot. Siste featuren er at det er åpning i bærebelt der bake, så du kan stekke hoven ned i. Det er faktisk ganske nyttig. Og du kan nå fjerne hoftebeltet helt, og kun bruke den her litt som en slingback eller fiskeveske. Så det er et veldig allsidig produkt, som er peisevanntett, veldig holdbart. Den er ikke kjempebillig, men den er ikke sånn latterlig dyr heller. Så den her anbefaler jeg på det sterkeste. Jeg vet knapt om det er bedre pack som er tilgjengelig akkurat nå. Veldig fin, og den fargen er også veldig fin. Og det glemte jeg forresten å si i sted, er jo at de packsene her, det er vareprøver. Jeg har sett at de som er kommet ut i butikkene, for det er faktisk tilgjengelig nå, har en litt mørkere sånn her oliventone, men det gjør ingenting, for det er faktisk enda finere. Så det er bare å gå i butikken og ta en titt på det. De her kommer også i forskjellige farger. Det er blå, veldig fint, og skycamo der også. Og det var rumpetaska, eller hva er det de kaller det? Ikke rumpetaska, men de kaller det hip pack. Alt høres fetere ut når du snakker amerikansk. Sånn, lukker vi den. Good to go. Det der kaller jeg en gear pouch, som ser sånn ut. Kan minne om en jævla avansert iPad-beholder, men det er jo faktisk ikke det. Det er beregnet for å oppbevare fiskeutstyr, eller turutstyr, eller hva det måtte være, som du trenger å ha vanntett. For dette er laget i samme stoffet som sekken og alt det andre vi har snakket om i dag. Og så har du denne sinnssyke glidelåsen jeg snakket om, som er self-healing og blir helt vanntett. Og det jeg liker også her, er at du har sånn TPU-vindu eller noe sånt her, som gjør at det blir glassklart, så du ser hva som er i. Så det er ganske fin hvis, sier du, sånn som jeg reiste New Zealand forrige vinter, da hadde jeg med meg en sånn lignende veske som det her, så jeg oppbevarte alt av kabler, litt sånn ekstra utstyr til kamera og sånn. Du kan bruke det kanskje til å oppbevare ekstra fluebokser. Ja, jeg vet ikke, men det er litt sånn, alle har bruk for noe sånn som det her. Det var Dry Creek-serien til Sims, nytt for 2020. Jeg synes det er masse fint. Det er fine farger, selv om den olivenfargen er jo killen, spør du meg. Så ja, da tenker vi avslutte. Husk å abonnere på kanalen hvis du vil se flere videoer, vel å merke, eller du synes det er noe bra det her. Gjerne skriv hvis det er ting du ønsker at jeg skal ta en titt på eller snakke om, så gjør jeg gjerne det. Jeg vil gjerne ha tips og råd. Og ja. Da ses vi på neste video. Det blir ikke så lenge til, for at jeg driver og lager en greie om et nytt fluesnøre nå, som jeg er veldig begeistret for, som snart kommer på markedet. Så det blir vel mest sannsynlig i neste video. Så det var det, og så snakkes vi. Yeah. Det var ikke så ille.